Valgkampen i gang, og alle kandidater lansert. Velkommen tilbake igjen, det nok en gang tid for deng, og høstens mest unike konsept rett rundt hjørnet. Det opp til deg å velge hvordan kampene skal settes sammen på fritt valg når slaget står 200 meter fra Stortinget den 14. september i Bullsal. Valgalternativene som følger. Garm møter Hannibal i en tag team kamp, og det du som bestemmer partnere på begge sider. Hvem kan slå ikonet? Du kan velge mellom tre kandidater som kvalifisert til å møte Erik Isaksen, som aldri har møtt han tidligere. Den siste kampen hvor du bestemmer, kan du velge gjestedommer i hatoppgjøret mellom Argon og Knoke. Hver torsdag tid for deng på wrestling.no. Blant nyhetene denne uken kan du lese om konsekvensene for Daniel Sebastians overgrep mot Sven Berg når han hang ham med mikrofonkabelen. Norgesmesteren Garm Støylen forteller også hva han mener om at fans får velge hans partner på fritt valg. NWF verdsetter wrestlere stort, både den erfarne eliten og de talentfulle nykommerne. Og det var nettopp disse nykommerne som sto i sentrum under fanen Ungt Blod. NWF arrangerte åpen turnering for wrestlere under 25 år, noe som resulterte i fire wrestlere som skulle kjempe om heder og ære. Argon, Marcus Lex, Ruslan og Adrian Storm offret blod, smerte og tårer i forsøket på titlen Ungt Blodmester. Og vi skal nå vise deg kampene i de kommende episodene her på WebTV. I dagens kamp skal Incognito-medlemmet og den tidligere dommeren Marcus Lex få prøve seg mot en av de største talentene vi har, Adrian Storm. Fikk Marcus utnyttet sin fortid som dommer ved hjelp av ufinne triks, eller ble stortalentet fra nord for tøft for ham? Det får du svar på nå. Det var spørsmålet, da.
Bunnsvann! I dette oppgjøret, den innledende runden i Ungt Blod, så gikk Adrian seirende ut av møte med det nyeste inkognito-medlemmet. Spørsmålet om han klarer å gjøre det samme når han på fritt valg møter nok et inkognito-medlem, nemlig den mye mer erfarne William. Får vi se et jevnt oppgjør på fritt valg? Hvem går seirende ut? Og vil inkognito blande seg inn nok en gang og skape mer kaos i NWF? Det får du svar på den 14. september i Oslo. Inntil det så må du sette plass i timeplanen din, hvor hver torsdag tid for deg på wrestling.no.